Da kan du gå bort og stille deg på bordet ved siden av der, sammen med Lene Trude Solheim, som kommer her, og som vi også kan klappe for. Ja, det må dere kunne bli enige om, hvor man skal stå bord. Lene Trude Solheim, du er altså da, du var leder i, kommunikasjonsleder i Rolls-Royce i 9 år, og så ble du da kommunikasjonssjef i Ulstein Group, og en del av konsernledelsen, og har altså da vært leder på dette nivået som Øystein snakker så vakkert om nå i 9 år. Du kjente ikke Øystein da du hadde ikke hørt hans råd eller hans fraråd av å bli leder da du gjorde det valget for 9 år siden. Men hvis du hadde hørt det han nå nettopp fortalte oss på forhånd, hadde du gjort det samme valget da? Ja, det er jammen ikke sikkert. Det må jeg si. Det må jeg si at etter at jeg har lest boka og blitt kjent med Stein, så og etter å ha vært 9 år som mellomleder, så har jeg i alle fall funnet veldig stor trøst i alt han skriver. Det er påfallende hvor mye som er felles i forhold til å være mellomleder av problem og utfordringer. Og jeg vil anbefale folk som da har en lederdrøm om å lese den i forhold til å kanskje være litt forberedt på medaljens bakside med å være mellomleder. Men ditt valg likevel er å bli i den lederjobben fordi du liker det. Ja, jeg har jo tatt vektskåla, og kanskje spesielt siste tid etter at vi har diskutert dette her en del, ikke sant? Hvor i alle dager har jeg holdt ut, har jeg stilt meg selv spørsmålet. Og det klart at da der en del fordeler og en del ulemper, positiv og negativ side. Og det jeg ser, det at det som er driveren og motivasjonen, det jo det at jeg får lov å utøve kommunikasjonsfaget i lag med konsernledelsen. Og at det en naturlig del av verdikjeden i den bedriften som jeg jobber i. Får lov å være med å legge strategi, målsettingene. Får lov til å jobbe med et team der samspill og teamarbeid er kritisk for at vi skal lykkes. Tempoet er høyt, vi er ekstremt konkurranseutsatt i maritim industri. Samtidig som jeg da har måttet jobbe heftig med trivialitetene, med teamlistene, med Excel-arka. Og på den vektskåla så har da betydninga og de positive tinga blitt større enn de negative. Men du, vi snakket jo litt om, du har jo egentlig 2 heltidsjobber. Ja, egentlig. Ja. Så det er jo i hvert fall, ja, det er ikke 8-4 for å si det sånn. Nei, for du liksom jobber med alt strategiarbeid på kvelden. Ja, når det er stilt og du ikke blir avbrutt av trivialiteter og blir dratt. Altså, vi har jo veldig mye mellomledere innen alle fagdisipliner. Og det gjør jo det veldig krevende å skulle drive et slags, ja, ikke et slags spill, men du må manøvrere i et ganske komplisert landskap når du har en såpass stor organisasjon og komplisert matrise som vi har. Så da må du kunne gjøre begge deler. Men du mener likevel at du i fullt mån får anledning til å ivareta faget ditt, og at du gjennom å være leder da også da holder kommunikasjonsfanen høyere i konsernet enn det den ellers ville vært hvis ikke du som fagperson var leder for denne avdelingen. Ja, for det som slår meg når Øystein hadde innledningen sier, det er hva ville være alternativet for meg? Hvis jeg skulle være en ekstern konsulent, ville jeg da ha tilgang til alle de rommene, alle de diskusjonene, alle de sensitive tingene som blir diskutert? Og hvis jeg da var bare en senior konsulent, hvordan ville da andre oppleve min plassering i organisasjonen? Så kan du kanskje stille spørsmål med det, at vi er litt sånn hierarkisk orientert, at du må på en måte ha en ledertittel for å bli hørt eller for å bli anerkjent. Så det er jo et interessant spørsmål, men jeg mener i alle fall at det fungerer best sånn. Har ikke det en verdi i seg selv, det er viktig i seg selv, Øystein, at altså er en kommunikasjonsfaglig skikket person som leder kommunikasjonsmedarbeiderne? Jo, det kan du selvfølgelig si hvis forutsetningen er at kommunikatører er bedre ledere enn andre. Men det var jo et eksempel igjen da, fra den Maersk-presentasjonen her som viser at hva skjedde når du lot den beste CFO, altså den var best på finans, fikk
lede finansenheten. Det var jo tot komplett kaos. Og det jo gjerne det som skjer hvis du har noen som faglig drevet. Og litt som meg selv også. Jeg jo sånn som prøvde å stikke av fra de ansatte etter hvert. Jeg kjenner meg jo veldig igjen i Atle Antonsen, det taten hvor han sitter i bilen og hører på All by myself med Whitney Houston. Og det har en greie, så du må på et eller annet vis for å fungere som mer enn kommunikasjonsekspert, også som leder for andre mennesker, så må du også finne en form for motivasjon i det som... Ja, du sier jo det, du blir motivert til å jobbe i team. Ja. Jeg hater jo gruppearbeid. Ikke sant? Altså, jeg burde jo... Altså, det var noen som spurte i går om jeg hadde lyst til å være med på workshop, og jeg hadde lyst til å slå av dem. Ikke sant? Det jo... Det noen personlighetsforskjeller her, og hva vi motiveres av, som kanskje gjør at vi ender ut forskjellig i andre enden. Altså, det handler jo om folkeledelse. Det handler jo om folk, ikke sant? At folk får motivasjon og anerkjennelse i forhold til oppgaven de gjør, og at du... Altså, tilfredsstillelsen av å føle at du motiverer folk rundt deg, er for meg veldig stor. Men ja. Good for you. Men jeg fikk ikke helt tak på Øystein, altså, hvorfor hadde du denne drømmen i utgangspunktet om å bli leder? Ja, nei, jeg tror det ble grunner til nummer én, så tror jeg ofte det at du ambisiøs og har lyst til å ha en fin CV, så vil du veldig gjerne at det skal stå leder av et eller annet der på en eller annen vei, akkurat som veldig mange andre som går ut i arbeidslivet. Så jeg tror jeg hadde den delen av det som var ganske sånn tydelig drivkraft, så stod jeg den andre delen, og det jo kanskje litt sånn destruktivt, men det var så veldig mange som sa at jeg ikke burde bli leder. At jeg hadde lyst til å bli leder. Så det var litt sånn som jeg skal vise dem, altså. Det var en sånn pokker heller, det sånn skal jeg vise. Du aner ikke. Hvorfor sa de det? Hvorfor sa de det? Fordi de kjente meg bedre enn jeg kjente meg. Den enkleste forklaringen på det, egentlig. Og det jo interessant når du bruker 12 år av livet ditt på å posisjonere deg, jobbe knallhatt for å bli leder. Og så du 2 uker inn i den her lederjobben du har drømt etter å finne ut hva helvete det her for meg. Jeg kan ikke sitte og gjøre dette. Det var ikke det jeg trodde jeg skulle gjøre. Jeg fikk jo ansatte mer som en sånn bieffekt av det å være leder. Men det fint at det finnes kurs da. Ja, det gjør det. Jeg tok kursene for sent. Ja. De aller fleste tar jo kurs etter at de ble leder, ikke før. Penger har også litt å si, har du ikke det? Penger har litt å si det også. Ja, men det skriver også om i boka at jeg tror smarte organisasjoner betaler de flinke fagpersonene sine bedre enn de betaler lederne. Det burde de jo. For hvis det ikke, så drar du jo folk inn i et ledelsesjag mer basert på penger og posisjon enn reelt sett på hva du trenger dem til å gjøre, da. Har økonomi hatt betydning for deg? Nei, det vet ikke jeg. Det er jo en faktor, det er klart det, men det er noen av de faglige utfordringene som er viktigast. Det handler om, vi har jo et stolthet i forhold til profesjonen vår. Altså det er det viktigste, vil jeg si. Men det er klart, det er jo ofte også en vei til høyere lønn enn skattestikket. Det er under en stol, altså. Men, for å legge til noe på den stolte, for det er jo kanskje det ligger på å være litt sånn seriøsere, er jo at type jager på å få den direktørtitlen. Og der har jeg jobbet nå i 20 år, og det var ganske morsomt. For 20 år siden så holdt det å være informasjonssjef, og så skulle du bli kommunikasjonsdirektør. Og nå skal du helst være konserndirektør med ansvar for samfunnskontakt og kommunikasjon, med 8 direktører under der igjen, som igjen har 18 sjefer. Så det er en sånn jålegreie rundt direktørtilen, så man må være stolt nok over at man faktisk er den beste innenfor sitt fag, uten at man må få den der ledertitlen hengt på den. Da, og det er helt enig med deg, for at jeg har jo kollegaer som er informasjonsdirektører, som jeg opplever ikke er med i verdikjeder på samme måte som jeg, som da bare er sjef. Slik at titelen er jo egentlig helt uvesentlig hvis du allikevel ikke blir tatt med på de rådene og prosessene som vi selvsagt mener skal være på. Er du direktør eller sjef? Nei, jeg er sjef. Du er sjef. Men jeg er jo kollega som er direktører. Ikke sant, så titelen din er kommunikasjonssjef. Yes. Edda-bedda. Og jeg er ikke så snobbete, vet du. Så. Du er ikke opptatt av å få de der titlene han snakker om? Nei, jeg er opptatt av, høres litt idealistisk ut, men jeg er veldig opptatt av innholdet blir tatt på alvor. Det er jeg opptatt av. Og det føler jeg at så lenge jeg jobber i en bedrift der toppledelsen tar det på alvor. Altså, jeg jobber i en bedrift som fikk informasjonsavis på 60-tallet. Så at vi har 50 år gammel tradisjon for PR. Vi hadde informasjonsplan i 1989. Altså, det fantes ikke en informasjonsutdanning som var fullstendig i 1989. Da hadde vi informasjons...
håndbok. Sånn at jeg føler at jeg forvalter en arv som gjør det ekstremt motiverende å jobbe med PR akkurat der jeg da. Så da titel egentlig helt uvesentlig. Rådet ditt om å ikke bli leder, altså ikke la seg friste inn i ledelse, det helt generelt og liksom uten unntak, eller anerkjenner du at det faktisk også kommunikatører som faktisk kan være, ha et helt spesielt talent for å gjøre det? Ja, det det, og det har jeg faktisk møtt flere av dem også. Og de kjennetegner jo gjerne, men de kjennetegner gjerne at du klarer å finne en veldig god balanse mellom å ikke gjemme seg i ledergruppemøter og strategiarbeid og taleskriving og alt det de har lyst til å holde på med. Men at de faktisk også skjønner at de må drifte en avdeling. Men hvilke egenskaper er det de har da som du åpenbart ikke har? Ikke bare egenskaper, men jeg tror det like gjerne handler om en ambisjon, og det ambisjonen om at de liker å jobbe sammen med mennesker som har litt forskjellige forhold, noen flinke, noen ikke fullt så flinke, og faktisk synes det motiverende å skape noe sammen i en sånn enhet og avdeling, og du faktisk opptatt av at de har en gjeng rundt seg. Ikke bare at nå skal jeg på det neste ledermøtet, nå skal jeg i den strategisamlingen, nå skal jeg på ditt, nå skal jeg på datten, og så får den der gjengen jeg har ansvaret for på avdelingen, de får liksom seile litt sin egen sjø. Så du må jo ha de klassiske ledertalentene, og så må du være motivert da, av det som jeg kanskje opplever som litt sånn prosaisk ræl, men andre faktisk elsker å gjøre. Hva det fremste du har som da Øystein ikke har? Oi. Empati? Ja, kanskje. Det er vanskelig å si, men du må jo ha, jeg sier ikke at du ikke har det, men du må jo ha trua på folk da. Og at folk kan tilføre noe i et team, altså at det ikke er nødvendigvis er løsninger og fasiten, men at vi i fellesskap tjener frem til et bedre resultat enn det jeg ville kunne gjort alene. Det er i hvert fall en viktig faktor. Men hvem skal lede den helt konkret? Hvem skal lede den kommunikasjonsavdelingen? Altså hvilken faggruppe, yrkesgruppe skal lede den kommunikasjonsavdelingen hvis en kommunikatør ikke skal gjøre det? Nei, men det er nesten litt sånn uvesentlig. Den bør ledes av noen som er motivert av lederjobb. Det, altså den reelle lederjobbdelen og har noen kvaliteter på den siden. Det som ofte skjer dessverre er jo at den som er flinkest, og det er jo klassisk fra din egen mediebransje også, det at du tar liksom den flinkeste journalisten da, i den verden og så får fremmeren til en dårlig avdelingsleder. Og det er jo litt det samme som skjer her, altså du tar den flinkeste personen i avdelingen, som er veldig flink på et gitt fagområde, og så belønner du vedkommende med å rykke dem opp til å bli en form for leder. Det er jo ikke det man skal gjøre, det er jo motsatt av hva man skal gjøre. Man skal ta de som i den grupperingen har, for du må jo ha en basekompetanse på kommunikasjon, men du trenger ikke å være den flinkeste. Du trenger slett ikke å være den flinkeste. Du skal være flink nok til å ha en fornuftige samtale med teamet ditt, men du skal være den beste på å lede. Det er din kjernekompetanse. Men så er det den biten da, som går på å trekke faget, kommunikasjonsfaget, inn i konsernledelsen, sånn som da Lene gjør. Mm. Det mister du hvis du ikke har en... Ja, men det er jo litt av den greia der at det er jo noe man må utfordre litt strukturer på også. Det er jo fullt mulig at okay, du har vedkommende inn i ledergruppen, men det kan jo være at ledergruppen trenger en fast rådgiver som er en del av avdelingen og som er underordnet kommunikasjonsdirektøren, som bare er kjempegod på et gitt område. Knallgod på myndighetskontakt. Vedkommende har vært krise som leder av kommunikasjonsavdelingen, men det er veldig bra til å sitte inne i ledergruppen for å diskutere spørsmål som har den innenfor de problemstillingene. Man må jo kunne faktisk våge og tørre å myke opp litt akkurat i det der da, for å få det her til å fungere godt. Det blir kanskje litt uoversiktlig. Ja, jeg er ikke helt sikker på om det er realistisk å få det til heller. Jeg tror du må være ganske god i faget når du skal argumentere inn i en konsernledelse og inn i en ledergruppe. Og jeg tror det kan bli uoversiktlig at en skal være med på den ene diskusjonen og en på den andre. Jeg opplever at min oppgave er å ha en totaloversikt, ikke dybde kunnskap om alle områder som vi dekker. Og jeg dekker jo da i tillegg til kommunikasjon og PR, så har vi branding og markedsføring også. Så jeg tror det er viktig at det er samlet hos en som har en oversikt. Mm. For å få gjennomslag, egentlig. Og da har vi faktisk drøftet et av de spørsmålene som jeg fikk inn nå, som er stilt her fra salen. Det var nettopp akkurat dette, om det bør være rådgivere som sitter i ledelsen. Eller, og ikke da,
kommunikasjonssjefen. Så det har vi nå diskutert. Det er ikke det universelle svar på det her, eller det er veldig individuelt sett opp på hva type virksomhet du har, og hva slags behov og hjelp som trengs. Men så får du da kanskje vanskeligste spørsmålet da, og det er, du har vært så vidt inne på det, men altså det handler om altså, hvordan skal du få de som ikke passer til å være ledere til å innse det før det går gærent? Ja, det er jo en interessant lederutfordring i seg selv, altså snakke folk ut av ledelse. Ja, det er noen som kanskje har tatt og følt, ikke sant? Den der personen som sitter der, og jeg er jo et ledertalent, jeg må jo bare få lov til å prøve meg, og da tenker jeg, nei, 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 sikkert sånn alle tenkte om meg da. Det er sikkert derfor jeg ikke fikk noen lederjobber til å begynne med. Og problemstillingen der er jo noe med, du må jobbe faktisk litt med å løfte opp anerkjennelsen til det å ikke være leder, og skjønne liksom at den fagkompetansen vedkommende representerer er det du aller mest trenger. Det blir veldig problematisk hvis man viser at den eneste måten man anerkjenner folk på en virksomhet er å gi dem en sjefstittel og så en direktørtittel og så bare fortsette det helvete der for å si det sånn. Men faktisk vise at det er en virksomhet som setter pris på at du blir andre ting også. Det kan være, som jeg sa, lønn. Det er ingenting som ikke skulle tilsi at noen i en kommunikasjonsavdeling som representerer den aller viktigste kompetansen de trenger, og kanskje er en av de beste i Norge på det, men ikke er sjef av avdelingen, tjener bedre enn avdelingslederen sin. Det er ingenting som skulle tilsi at ikke det burde være mulig. Siste spørsmål til deg, Lene Trude Solheim. Har du ambisjoner om å gå videre oppover, altså lede også da deler av virksomheten som er på et høyere ledernivå og omfatter da mer enn en kommunikasjonsdel? Det kan bli en realitet. Det er ikke noe som er på blokka på kort sikt, men på sikt så kan det være en realitet. Og hva med deg, Øystein? Hva er dine ambisjoner og mål nå? Ja, det blir jo veldig flaut hvis jeg sa ja til en lederjobb i hvert fall, så det er vel... Nei, altså, jeg trives jo veldig godt med å prøve å lede meg selv. Vi har greie medarbeidssamtaler, det går greit med lønnsforhandlingene, og når jeg er syk, så er jeg syk. Og det er nesten vanedannende godt, så jeg er veldig redd for at jeg ikke får lov til å fortsette å ha det akkurat sånn som jeg har det akkurat nå. Til og med fått igjen noen riktige hårfarven min, så det... Jeg er fornøyd. Lene Trude Solheim, Øystein Bondevik, tusen takk skal dere ha. Dere skal naturligvis få både takkekort og reisemobillader, men den glemte jeg å ta med opp, så den får dere når vi går ned.